Da vikingene dro i Vesterled, var det ikke bare som kriger. Men ser man nærmere på for eksempel Olav Tryggvason, må det kunne regnes som noenlunde sikkert at flere slike begivenheter ligger til grunn for det bildet vi i dag har av våre forfedre. Som jo var noe man hele tiden var nødt til å forholde seg til. Universitetet i Bergen ikke for treiginger.